Du begynte vel med at dere ble satt på fredagen i teltet? Da var det meg, så var det Andrine, så var det to andre som vi delte telt med. Andrine og Cecilie, de var veldig gode venner. Jeg vil vel si at de var beste venner. Det siste hun sa da hun la på telefon, det var at ja, men mamma, vi er jo på det tryggeste stedet i verden. Og det ga jeg jo helt rett i. De sa at hun var skutt tre ganger. Siden mens vi går, hvor det ligger mennesker i vannet og flyter på magen, og de er helt klart døde, men fortsatt så... Du går ikke inn.